Hos Implenia gjør vi mye for at våre ansatte skal trives. Vi er stolte av å være en mangfoldig arbeidsplass med mange dyktige ansatte. Jeg heter Martin Schweizog. Det er spennende og kult å jobbe sammen i Implenia med den folk på anlegg. Det er en veldig fin team. Vi jobber her på Tangenvika, og det er en veldig interessant prosjekt, teknisk en utfordrende prosjekt i en veldig fint område, så spesielt for bobygging er det en ekstrem interessant prosjekt. I'm really happy here to have the chance to work on this international project. It's very interesting to work with different people who have worked on in different countries, different continents, and basically learn from experience other people got on projects in Canada or in Europe or Southeast Asia. Mitt navn er Sunniva Hamsun. Jeg jobber som HMS-ingeniør på Fornybubanen mellom Skøyen og Vækerø. Å jobbe i Implenia på et så her stort prosjekt, det er veldig givende, veldig lærerikt. Man jobber med veldig mange forskjellige folk som sitter med veldig bred og god kunnskap. Jeg heter Ken Anders Hansen. Jeg jobber på K2D på Fornebubanen og jobber som stufreparatør. Det er jo boring og lading og rensking, bolting og gysing. Spennende. Mye forskjellig som skjer. Jeg heter Sandra og er kvalitetsingeniør på K2A Fornebubanen. For meg var det veldig spennende å begynne i Implenia, for jeg ble satt rett på et prosjekt i et veldig godt arbeidsmiljø med mange erfarne og dyktige kollegaer, som var veldig villig til å vise meg og lære meg, og hadde mye tålmodighet med meg som var ny. Selve arbeidsmiljøet her, det er jo helt topp. Det er veldig mange i sving, og det er veldig mange som jobber hardt, og alle har liksom ett mål, og det er å få det prosjektet her ferdig, og det er jo liksom det vi jobber i sammen mot da. Hos Implenia har vi en jordnær kultur, og god mulighet for å påvirke. Hos oss kan du utvikle deg innenfor trygge rammer hvor alle drar i samme retning og hjelper hverandre. Vi mener at hele teamets bidrag er større enn summen av hva man får gjort alene. Det som er spennende å komme fra skole til jobb er at det blir en veldig praktisk tilnærming til hvordan man skal lære. Jeg lærer noe nytt hver eneste dag. I started 1.5 years ago as a project engineer. This was a couple of months after we signed the contract, so it was really interesting to see the work preparation and be a part of the team from very early on. Therefore, I got the opportunity to develop myself also and a part of the project. That's really interesting. Now I got promoted to a site engineer. I got a little bit more responsibility. I was given the chance to improve my own skill set and take over more responsibilities. Var ja veldig interessant på Tangenvika projekt på vores team her. Vi har veldig forskjellige personer, en relativt unge team, men også på andre siden en veldig erfarne team. På den måten har vi en veldig interessant blanding. Du har folk som har jobbet på flere broprosjekter på arbeidsledersiden, på anleggsledersiden. Men du har også folk som kommer og understøtter for eksempel med moderne teknologien. Det er gøy her på prosjekt. Hos Implenia blir du en del av et faglig dyktig team. Vi setter stor pris på initiativ, og det er kort vei til toppen hvis du har vilje og engasjement. Vi satser på deg! Prosjektleder i et sånt prosjekt midt i Oslo. Spennende, utfordrende, komplekst, mye mediedekning, tunnelstudier, alle på oss ønsker å se om det prosjektet. Få sydd sammen en ung, samtidig litt erfaren prosjektorganisasjon. Møte en byggherre som består av ung og erfarne
bransjefolk, få dem til å bli fornøyd med det vi implementerer. Og de har signert og leverer på tid og kvalitet. Hei, jeg heter Susanne Lillagen. Jeg jobber i HR-avdelingen i Implenia. Nå er jeg på Tangenvika. Her pleier jeg å være innimellom for å støtte opp prosjektet. Jeg kommer til å være den første dere møter i Implenia, og jeg håper at dere faktisk velger da oss. Vi ønsker at dere skal få den beste opplevelsen med å starte Implenia, og at dere blir fornøyd med faktisk det valget dere har valgt å komme til oss. Og så vil jeg avslutte med å ønske dem som er interessert i en spennende og fin arbeidsplass, velkommen til Implenia. Velkommen til oss, og så håper jeg ser deg som kollega.